Der har vi bildet av Bardufoss. Det nemlig et svært... du kan ta litt rundt foran Domus der. Nært og lavt. Vi har en liten runde rundt Bardufoss nå. Det et veldig, veldig... militært område, sånn at med det begrensninger hva vi kan filme av Nasjonal Sikkerhetsmyndighet, men sentrum av Bardufoss skal vi vise deg. Og lenger opp her ligger også Målselvfossen, som Norges nasjonalfoss. Den kan vi ikke helt vise, men vi skal ta oss god tid og få med oss folket i Bardufoss, som tar sitt, de tar jo push-ups på taket. Det står en militæravdeling på torget. Det norske flagg, det er samlet masse folk på torget i Bardufoss, så vi må ta enda en runde så vi får torget ned her klokka 9. Ja, det nå torget klokka 11, så skal vi inn igjen over torget nå før de... Det kan vi ta også på vei ut. Vi tar torget nå, det det viktigste. Å få helsa på alle sammen i Bardufoss, og de er da glad i plassen sin, selvsagt. Det en vakker kommune her med masse natur, fjell, stor og viktig arbeidsplass i Forsvaret. Her ligger 139 Luftving, Luftforsvarets helikopterbase, og de driver også med matproduksjon, som vi skal komme tilbake til. Men vi har her samlet en masse folk og barn, sånn at vi får med oss de trivelige folka i Bardufoss. Vi har fått med de som sitter og vinker på gresset utenfor Coop Rix, sånn at vi er sikre på at vi har filmet alle i Bardufoss. Og vi har fått med de på terrassen utenfor det utrolig trivelige Bardufoss Hotel. Vi tar en runde til. Jeg vinker folk på alle verandaer. Og dette kan du gå inn og se i 360. Og nå tar de jo push-ups hele gjengen fra Forsvaret. Så her er det ingen tvil om at Bardufoss vil synes godt i dette programmet. Det er jo på en måte første gang jeg kan si med riktig terminologi full mobilisering. Vi har folk på et tak rett framfor seg. Der er Bardufoss Hotel, ja. Og så har vi de på taket framfor oss. De kommer jo veldig godt med i 360. Så nå har vi tittet litt på sentrum av Bardufoss, altså Anselv. Bardufoss består jo av Anslimoen, Anselv og Heggelia. Det er et vakkert skianlegg her på Myrefjell, og de har nydelig natur. Og som sagt, Målselvfossen, som vi kan anbefale folk å google, for det er den ulovlig å filme. Men akkurat her har vi lov å filme, så da filmer vi om igjen og om igjen. Sånn at vi er sikre på at den trivelige gjengen fra Bardufoss får være med deg og i fly med oss. Det er en veldig sporty gjeng som stilte opp i går også, og stiller opp i dag igjen. Det er skikkelig gym på de soldatene. Ja, flott oppstilling fra Bardufoss. Vi er veldig glad i denne gjengen og skal nedover her nå og se på Fagerlidalen skole, der det også skal være en gjeng samlet. Det var politiet i Bardufoss igjen, ja. Det er ikke verst.
Skal vi se. Her står det jo en hel gjeng samlet. Ja, et annet runde her også. Ja, dette, jeg må se hva den skolen heter, men hvis det... Her, rett frem klokken 11. Der ser du de. Vi skal ta noen runder her også. Ja, ja, ja. Det er Fagerlidal skole som har samlet seg. En trivelig gjeng. Som vinker med flagg. Og nå fikk vi med hele gjengen, tror jeg. Jeg tror dette er alle som går på Fagerlidal skole. Og som sagt, det er jo et Eldorado for friluftsinteresserte. Målselvfossen, Målselvdalen. Veldig, veldig bra lakseelv her. Og det, alt dette finner du på nettet. Det som du ikke har fått se av oss, så kan du finne det på nettet. Skal vi ut lite stykke nedover vegen her, så skal vi finne... Det er noen som lager mat. Ja, veldig kjekt med Bardufoss sentrum at vi fikk med oss det. Og full mobilisering, masse folk. Det er sikkert der borte som det kommer litt røyk opp av... Og så ser det ut som det kommer noe røyk opp der. Da jeg følger med om det er noen andre som har stilt seg opp. Her står det folk og vinker. Og vinker folk overalt. Her er det jo et svært industriområde, og det er altså Forsvaret som er den viktigste arbeidsplassen. Og den nest viktigste arbeidsplassen i Bardufoss, det er Nortura. Og der lager de uhorvelig mye god mat. Det er kanskje ikke så mange som visste, men Nortura, altså her i Bardufoss, det er hovedstaden for røkt kjøttpølse i Norge. Her lager de røkt kjøttpølse til hele landet. Altså ikke vossakorv, men røkt kjøttpølse. Og der står de utenfor en sinnssyk gjeng. De jobber 185 stykker her på dette anlegget. De lager også den veldig gode lokalmatserien som heter Tulefjord, der de bare bruker nordnorske ingredienser. Og det er Gilderøkt kjøttpølser. De lager faktisk også Arne Brimis i kalvepølser her. De har en håndverksavdeling. Og de har da Tulefjord, som er råvarene her oppifra, som er en egen avdeling av Gilde og Nortura. Og de er altså 185 stykker, og det er vel ikke langt unna alle som har møtt opp utenfor her. En viktig arbeidsplass for Bardufoss. Det lukta faktisk pulsa helt opp i helikopteret. Nå skal jeg egentlig ønske at vi kunne heist ned korg. Og så er det da, så vidt jeg kan se, er det da også denne her... Skal jeg finne ut hva den heter, den camping
Caravan, ja, det Lians Caravan, og der det I hvert fall ikke mangel på utvalget I karavaner som ligger rundt atmed Gilde. Der står jo luftambulansen, ikke det? Nei, kanskje ikke akkurat nå, men ja, luftambulansestasjon. Her det en skole med et svært flagg klokka 11, Erika. Eller kanskje det en barnehage, tror jeg. Det ikke leikestativ på ungdomsskolen I alle fall. Ser du den, det rød-hvite flagget? Vi går litt ut, og så skal vi snu oss litt. Den er rett under oss. Men Terje, han snur seg litt nå. Der de. Og da det veldig viktig at nå folk I Bardufoss legger ut bilder på Instagram, hashtag fly med oss, og forteller hvem de var og hvor de sto. Så det en skole til, og ser du lenger borte? Hvis du går rett nord for, rett, videre rett frem, så der var den, så det litt til høyre nå. Det en plass. Litt til venstre, andre veien. Det litt vanskelig å finne frem I Bardufoss I dag, for det så mye. Der har vi også en gjeng. Og da skal vi sette kursen mot Sørreisa. Men det altså da full mobilisering. Og oppe på taket her står det en førskolelærer. Her står det rett og slett en førskolelærer. Som det heter. Da drar vi mot Sørreisa. Fikk du med den stasjonen? Skal vi filme den stasjonen? Skal vi filme det helikopteret? Hvis du, den rett bak deg klokka 5. Nei, klokka 7. Og så ligger stasjonen til venstre, hvis du går et litt videre. Her har de da en luftambulansestasjon. Ja, det står noen folk utenfor der, men jeg håper vi så de I sted. Legg ut bildet. Her har de da... Det lufttransport som da opererer denne tjenesten her I Bardufoss.
Da tar lufttransport av med kurs mot Tromsø. Der skal vi komme etter hvert i dag også, men vi skal en liten tur innom Sørreisa. Da skal vi over til Sørreisa, og så skal vi ut til Senja, og det kan jo passe, siden da sikkert mange nå tar en titt på Målselvedalen og Målselvfossen, så har jeg fått utlevert i dag et dikt om Målselvedalen, som skrevet av den store dikteren herfra, som heter Arne Lyngås, fra Kirkesdalen i Målselv, og det heter Målselvedalen. Målselvedalen åpner seg, lys og vi. Pen det jo, hembygda mi. Med store nes og moer, bjørkelier og furuskog. God jord å legge under plog. Landskapet frodig, åpent og fritt. Dette fedrelandet mitt. Her går det an å leve. Og det gjør det. En hel gjeng som har sagt det hadde til oss for Bardufoss. Vi skal videre i et nydelig vær ut mot Senja via Sørreisa, og har ikke helt sagt farvel til Luftforsvarets flygeskole, for de skal møte oss og gi en liten oppvisning, litt airshow, når vi kommer ut til Senja.